Gonna get hot. Just gonna move, Schultz. Wo ist der Sulzheimer? Fjord, das hat weniger als 0 Grad. Die Druck, hell am Mannskörper. Egentlig venter på deg. Jeg har innsett at dette ikke handler om meg lenger. Hent alt vi har av bandasjer, ullundertøy og pledd. Du vet hvem det er. Men om noe som er mye større. Du heter Jan. Jan Bålsrud. Hvem som er så flink på kart? Kanskje du kan vise meg hvor Sverige er? Vi tar det av vi. Det var langt.